I mammakroppen 2019, det den du søker etter? Det å bli mamma har gjort en stor del forandringer på deg og ditt liv. Kroppen din har endret seg masse. Under et svangerskap har du lagt på deg masse. Du har endret tyngdepunktet. Du har fått tøyd opp muskulatur som ikke der de var før. Og da å sette fart for å få den mammakroppen tilbake i sånn tempo, kanskje ikke det smarteste. Og det finnes så utrolig mye tips og råd på nettet som ikke for deg som mamma. Beklager om å si det. For mammakroppen din, den helt fantastisk, akkurat slik den ser ut. Så legg bort presset om å få mammakroppen din tilbake. Det eneste du skal gjøre å ta vare på kroppen din. For det finnes ulike versjoner av det å få mammakroppen din tilbake. Du har å få mammakroppen din tilbake, den tette, sterke, solide mammakroppen, den som lar deg få leve det livet du ønsker. Og så har du da mammakroppen som skal se bra ut, ha sixpack, bære beltet, løpe langt. Det ikke det du trenger. Og veldig mye av de øvelsene som florerer rundt på nettet, ikke egnet for mammaer, dessverre. De for harde, og de for tøffe. Og begynner du for hardt og for tidlig, så kan du trene på deg skader. Du kan trene på deg en kropp som enda verre enn det den For jeg, selv jeg har snakket om det med en flat mage. Men helt ærlig, bry meg ikke et kvekk om den magen din flat. Men grunnen til at jeg snakker om det, fordi at jeg vet at den magen som henger som en sånn slapp hengekøye, den også der som en minimal støtte. Det også den som gjør at du får vondt i ryggen, i nakken, i skuldrene. Så hvordan magen din ser ut én ting, men hvordan du fungerer en helt annen ting. Og det da å ta vare på deg og ditt barn den første tiden etter svangerskapet, og så starte rolig på en måte som egner seg for din mammakropp, det så utrolig viktig. Og jeg vet ikke hvordan jeg skal få sagt det godt nok. For det å ha en mammakropp, mammakroppen 2019, 2018, eller 20, ikke sant? You name it. Den kroppen, den skal du få. Men du skal ha hvordan kroppen din skal se ut, annerledes nå enn det du var før. For ikke bry deg så mye om hvordan du egentlig ser ut. Ikke bry deg om hvordan liksom, former og sånne ting. Kroppen din har endret seg, og det helt fantastisk. Det Guds gave til jentene, at vi kan dra ut den magen så mye, at vi kan få mer hofte, at vi kan bære fram et barn. Men vi skal også ha en kropp som funker. Og det som gjør at jeg noen ganger trykker litt på de knappene og snakker om å få mammakroppen tilbake og få den flate magen, ikke fordi at jeg forventer at du skal få den kroppen tilbake med den sixpacken og den veldig smale midjen og alt det der. Men det at du skal ha en kropp som funker. At du skal få eie kroppen din. Sånn at du lever det livet du ønsker med din kropp. Og magen din, hvis du har diastase for eksempel, der de delte magemusklene går ut siden og magen går utover i stedet for innover, så vil magen din bli flatere uten at du slanker et eneste gram ved at du begynner å bruke de riktige øvelsene. Men du må begynne lett, du må begynne fokusert, og så må du begynne sånn en mammakropp takler, og det som et mammaliv har tid til. Og vet du hva? Jeg har laget en egen sånn liten sånn startbolk for deg med et litt program som på hvordan du kan starte. Det bare starten, men det starten som kommer til å gjøre at du kommer til å fortsette. For det som jeg ser oftest mammaer som trener for hardt. Som ikke lar deg slappe av, ikke lar kroppen hente seg inn. Men der de kjører på for hardt, og det vil ikke gagne deg i lengden. Så derfor så har jeg laget dette her til deg. Et litt sånn skjema som du kan begynne å fylle i, sånn at du kommer inn, du får strukturen, du vet hvordan du skal begynne, du begynner med de riktige tingene, det som en mammakropp trenger. For du fantastisk. Du perfekt, akkurat sånn som det du ser ut.
men du fortjener en tett og sterk og solid kropp som det du trenger til å være den mammaen som det du ønsker. Verdens beste mamma. Og verdens beste mamma, det er du uansett hvor mange kilo du er. Uansett hvor stor magen din er. Så lenge kroppen din fungerer. Så last ned øvelsene og begynn rolig og suksessivt. Og så gå inn og følg og like Facebook-siden vår, sånn at du får med deg enda flere tips. Dette er starten, de øvelsene som du deler med deg her. Det er starten, det er et program der du vil bli bevisst på hva du skal gjøre, hvordan du skal komme i gang. Og det vil kanskje føles lett, det vil kanskje føles lite, men det er det som Sterk Mamma-deltakerne har startet med. Det er det lille programmet her som har gjort at de har fått de resultatene de ønsker. Og nå skal du få det helt gratis. Så gå og laste ned og ta vare på deg selv. Du er helt fantastisk, akkurat sånn som du er. Lag deg selv en fantastisk dag. Ha det!